Hallo sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Snøhvit og familien hennes i dag. Det som skjer her nå er at barna er på skolen, så her er det egentlig bare å vente til de kommer hjem, og da skal vi fortsette med ambisjonene deres. Så i mellomtiden så lar vi da Snøhvit fortsette å skrive Snøhvit og de syv rovdyrene. Og etter hvert så tenker jeg da at hun skal fortsette å skrive bøker. Tvillingene, de vokser opp om 2 dager, så jeg skal prøve å få til i denne episoden her at vi får en barnebursdag da. Men hovedfokuset mitt her nå, det er å la Snøhvit få lov til å skrive bøker slik at vi får inn penger. Og at barna, det er min prioritet nummer 1, at de skal få lov til å få ferdig sine ambisjoner slik at jeg kan få dem ut for så fort. Jeg har enten da fått fullført ambisjoner, eller får en A på skolen, så kan de flytte ut. Så det er som sagt min prioritering her nå. Så da er det egentlig bare å hoppe rett i det her. Jeg tror ikke at barna trenger noe sånn spesielt her nå. Han kan få litt pottehjelp av Kabir. Hva skjer? Ok. Greit. Men minsten trenger også pottehjelp, og hun er egentlig litt sulten. Kan vi få ut noe av det her? Nei, det kan vi ikke, fordi det er et barn, altså sånn småbarn da. Men hvor langt har... hun er ikke langt i det hele tatt med den boka si. Hun vil se på skyene med sinnetagen og jobbe frivillig med familien, det orker vi ikke. Fullføre å skrive en bok, den kan vi pinne. Der kan Prosit bruke pottestolen. Dead boy! Dere hørte han sa det. Etter at Prosit er ferdig der, så kan du gå dit. Vær morsom med Snøhvit og klemme blygen. Hvem ringer meg? Ingen penger. En annen unge truet sinnetaggen og tok pengene hans. Han sitter og gråter på rektors kontor. Finn ungen, ellers gjør jeg det. Han må ta konsekvensene av handlingen sin. Altså, finn den ungen! Altså, hallo! Vi er stor familie, vi bæsjer ikke penger, liksom. Det gjorde at han fikk økt ansvarlighet, men redusert følelsesmessig kontroll. Og det gjør ingenting, fordi det er sinnetaggen. Han har jo ingen følelsesmessig kontroll. Kom til nummer 3 i skriveferdigheter. Nå kan Snøhvit skrive noveller og fraværsmeldinger for andre timer. Hun kan også lese sakprosa for å skaffe seg informasjon, og diskutere favorittforfattere og favorittbøker med andre timer. Den er grei. Men du da, blir du ferdig på noe, eller? Herregud, hva er det du har spist, gutt? Kan du gå hit etterpå? Ja, nå har hun brukt bleia, så den er grei. Bleie, vær så snill, og så kan du få et bad, vær så snill. Litt for fort her, og han trenger egentlig mat, men så er det egentlig on point mann, altså. Du kan bygge tårn. Hvordan går det med deg? Snart ferdig, litt over halvveis. Ja, men vet du hva, jeg tar også klipper til barna kommer hjem igjen her. Der ble nettopp Snøhvit ferdig med første bok. Og den finner vi da utstyrslista hennes. Men da tenker jeg egentlig at vi bare hopper på en ny bok med en... Nei, eller du, vent litt. Barna er sultne her. Så du kan ta oss og servere lunsj. Fordi de andre barna kommer snart hjem også, så vi kan da gå og lage noen... Ja, hva skal vi lage da? Grønnsakschili, kanskje? Altså, barna spiser alt uansett. Altså, det kan bli litt sånn kresende hvis det går inn i en sånn fase, men stort sett så spiser de alt.
Og egentlig i dag også så må vi prøve å få bygget litt, men så ser jeg plutselig at vi har ikke så mye penger, så det blir nok ikke av allikevel. For det begynner å bli litt trangt her med så mange senger på så liten plass. Og så det jeg kan eventuelt gjøre er jo å utvide litt grann her, men altså vi tar ikke det nå. Og så får vi plutselig masse penger i løpet av denne episoden her, så gjør vi det da, og gjør vi ikke det, så må vi bare vente til senere. Og Snøhvit er egentlig sulten selv, lystig studenten mens han var på skolen, lystig jeg ikke først se studenten, bla bla bla, hva er det, hei, ja, det er fredag. Fikk en C, fikk en C, fikk en C, og sinnetaget gikk ut til B, faktisk. Det hadde jeg ikke trodd. Skal vi se, brille, hva trenger du å gjøre? Lek med tre leker, det var det vi sleit skikkelig med forrige gang, og at han ikke fikk fullført. Kan du da gå og leke med tentakeltom? Skal vi se om det funker nå, for det jeg har gjort nå er at jeg har tatt ut alt av mods, altså da mener jeg absolutt alt, den mappa mi er nå helt tom. Jeg har ikke MCC, jeg har ikke shortcut, jeg har ingenting nå. Så nå spiller jeg egentlig det her helt vanilla. Jeg har kjøpt en ny pakke siden forrige gang, men jeg tror ikke det skal ha noen ting å si på det her. Så jeg håper at det bare var noe tull med en episode, fordi den tips og triks-videoen som jeg la på søndag, det var et eller annet som skjedde der, og jeg fikk opp skriptfeil etter skriptfeil, og det var helt forferdelig, altså det var liksom så flaut å på en måte vise dere noe, og så popper det opp en hel haug med sånne, ja, whatever. Men jeg vet ikke hva som har vært feilen, men vi ser i hvert fall det neste gang du skal på skolen, om det da har bedret seg litt i hvert fall. Men nå snakker jeg litt bort fra meg. Der ringte telefonen, det var derfor jeg pauset. Morten lurer på om jeg har lyst til å komme bort til han en tur. Nei, jeg har ikke lyst til det. Sinnetaggen. Hva trenger du gjøre? Kom til nivå 5 i mentale ferdigheter, og gjør lekser 2 ganger mens du er konsentrert. Det driver han med nå. Det er veldig bra. Du trenger å komme deg litt opp i sosiale ferdigheter. Kan du da gå og tre på snakking? Du må lese med en voksen i en time til. Så det beste hadde egentlig vært om vi kunne gjort det her med Kabir, da, men det ser ikke ut som at jeg får gjort det. Så, men han vil også vinne 3 slag med sjakk, så vi kan prøve da å gå og spille litt sjakk med Kabir. Og han står ikke lista her av en eller annen grunn, og det skjønner jeg egentlig ikke helt hvorfor. Ja, men da tar vi han senere. Blygen, hva trenger du gjøre? Jeg liker at de fikser leksene sine selv, så uten at jeg må be dem om å gjøre det. Du går og finner deg mat, kjempebra. Det gjør du også, supert. Altså, det her er jo bare on point. Altså, nå begynner jeg faktisk å tro på at det var et eller annet feil med noen mods jeg hadde. Da er jeg kommet til nivå 4 i sosiale ferdigheter. Må få søvn i av og til bedre humørelementer av å se på sims.tv på en datamaskin. Den er grei. Men du må skikkelig på do, du. Og så etterpå så skal du få lov til å gå og reparere den. Brille! Oi, hva skjer her nå? Nå skjer det mye her. Kom til nummer 3 i sosiale ferdigheter. Og de kreative ferdighetene til Brille utvikler seg bra. Det er sånn når de ikke vet helt hva de skal skrive der, så da blir det sånn. Kom til nivå 3 i kommunikasjon. Nå kan Prosit snakke. Han kan snakke om leker, snakke om lastebiler, kjefte, si tøysete ting til andre og be om dessert. Han kan lære flere handlinger ved å forbedre ferdighetene. Den er grei. Du, hvorfor var du trist? Det er på grunn av sånne dyster. Men der ble vi endelig ferdig med den, så da var det bare noe tull forrige gang. Spill instrumenter i totalt 5 timer. Da tar vi, og så sletter vi den her.
Han var jo ikke verdt så mye. Eller mer. Den her kan jeg sette, for den viser seg at det ikke funker. De her kan vi jo få så vidt... Oi, kult, får jeg 100 per. Cool! Litt cheating, men det lov. We need money, money, money. Lots of money. Jeg tror kanskje at... Nei, vet du hva? Jeg orker ikke begynne med nå. Fordi plutselig så vi ikke har 700 simoleoner her, så det var egentlig veldig bra. Men kan vi komme oss videre her, og så går vi på barn, og der. Ja, barnefiolin er bedre enn ingenting, men jo, det kan vi da gjøre. Tar vi altså selger de her, og så tar vi og så utvider litt her. 396, jeg sikker på grunn av at jeg gjorde det her større. Tar vi den der, og så tar vi da den der, og så setter vi inn... Ja, da har vi plass til en seng til der, og så en seng der. Det tror jeg blir greit. Men vi skulle egentlig hatt et toalett til her. Så, hva er det vi har her nå? Oi, det var en barneseng som havna der. Sånn, og så var det en prinsessedokke som vi da kan legge her. Men, tar vi og sletter den, så får vi en litt penger der. Jeg tror ikke at vi trenger badekaret der lenger. Og så, det jeg tror at vi gjør her nå, er at vi da tar og så flytter den litt ut sånn. Og så tar vi opp den her. Og så tar vi og bygger opp en vegg bortover her. Her, et eller annet sted. Setter vi den der. Tar vi og bygger den der, som vi ikke har råd til. Hvorfor skjedde det der, da? 24 simoleoner igjen. Filleren. Vi må ha noe lys inn her. Men vi trenger egentlig ikke så stort rom her, da. Vi trenger egentlig bare sånn. Nei! Hva skjedde her nå? Hvor dusjen min? Ok, hva skjer her nå? Hvis jeg går ut... Hva skjedde der nå? Dusjen ble bare borte. Merkelig. Ja, men uansett da, så tar vi da den der. Og så tar vi da og setter opp en sånn vegg her. Og så flytter vi den en ut. Og så setter vi da den der. Sånn. Må vi få inn en dør her, for ellers blir det litt grise. Sånn, og så tror jeg kanskje at vi fjerner den veggen her. Setter vi den der. Da får vi to bad her nå plutselig. Men vi må ha en dusj. Jeg skjønner ikke hva som skjedde med dusjen her. Jeg gråter det. Pilleren. Ja, vi kan bare slette noen vinduer her. Fordi dusj må vi ha. Flytter vi den hit, og så kan du flytte deg. Jeg må bare få hun til å gå ut derfra, for hun står i veien for meg. Hun har fortsatt ikke klart å gå på do, hun er. Kan du gå på do nå, eller? Sånn, flink jente!
Der har Bligen fullført leksene for i dag, og det samme har Sinnedagen. Supert. Vi fortsetter å skrive. Skriv sjangerbok, og da tar vi en barnebok. Du vet, for barn liksom. Der, fantastisk jobb med leksene, Bligen. Og så setter vi den... Hvorfor er det på grunn av døra? Hvorfor får jeg ikke satt den inn her? Ok, der, og så... Å Gud, jeg har malt meg inn et skikkelig hjørne her. Så vi flytter døra her dit. Setter vi den der, og så setter vi den der. Og når jeg da får penger, så gjør vi da det samme her. Men av en eller annen grunn så fikk jeg ikke lov til, og hvis jeg gjør sånn her. Det er et eller annet delay her, altså. Der! Yes! Der kommer den, vet du. Setter vi da den der, og så prøver vi da å få råd til et toalett til etter hvert. Altså det er på en måte mer stress å prøve å få råd til en do til enn den... jeg har ikke råd til det. Så da bare gjør vi sånn, og så tjener vi oss til det etter hvert. Sånn der. Da går hun og skriver den, og så trenger vi å spille instrument her nå. Kan du da gå og øve? Er du dårlig? Slemming! Det er ingenting som slår Annes lidelse for å komme i godt humør. Så skal vi gi boka et navn. Da kan vi kalle den for... Sagaen om Blubber Whale. En reise til Enhjørningdalen. Blubber Whale er en annen YouTuber som er veldig flink på å bygge. Hun har også begynt med litt Let's Plays, så dere bør absolutt sjekke ut henne. Dere finner henne under, på forsiden hos meg, så ser dere mine YouTube-venner, og der er da Blubber Whale en av de. Der sto det et eller annet med at noen hadde kommet seg opp, men jeg klarte ikke å lese hva som sto der. Du er egentlig litt sulten nå, så kanskje du skal gå og ta deg en porsjon før du driver og spiller? Sinnetagen, kom til nivå 5 i mentale ferdigheter. Det skal vi prøve å få til. Men han også er sulten. Ta en person, hva driver du med egentlig? Ekstra lekser! Der har vi skolelys, at det gjør det her på egen vilje. Hvordan går det med deg? Et nivå til, og så trenger hun en bestevenn. Han vil vinne 3 slag med sjakk, men hvorfor spiser du ikke? Kan du slutte å snakke med broren din? Gå og spis. Har du spist? Bra. Har du spist? Bra. Flygen er også sulten, så du kan gå og ta deg en porsjon. Hva er du sint for da? Provoserende samtale. Føler seg sint etter en ubehagelig samtale. Kom til nivå 2 i tenking. Nå kan Prosit studere formene på læreklossene. Prosit er også sjeldnere trasse. Supert! Hun begynner å bli litt trøtt, men det går egentlig veldig greit med henne. Brille. Ja, for han skal da... Nei, ikke være slem mot Kabir. Og han vil tegne alle bildetypene på aktivitetsbordet og komme til nivå 10 i kreativitet. Men vi kan begynne med, vi skal ikke låse døra her, men vi kan begynne med å øve litt. Og så du, hva skjer da? Komme til nivå 5 i mentale ferdigheter. Så etter at du er ferdig med å spise, så kan du da gå og spille der. Hvem ringer deg? Nei, jeg har ikke lyst til å møte deg, Morten. Ta et hint nå.
Stemmer. Hva skjer med deg? Du sulten, så du kan gå og ta deg litt mat, og så trenger du en liten morro. Så da kan hun gå og leke med en leke. Det ligger en på gulvet her. Den får jeg av en eller annen grunn ikke lov til å gjøre noe med, så da tar vi enkelt og greit og selger den. Hvor mye er det vi trenger for å ha do igjen? Det er helt glemt. Å Gud, der kommer flue. 250. Æsj, det var ekkelt. Hva var kresen? Blah! Søvnig ble tvunget til å spise noe som lukter rart, ser rart ut og smaker rart. Kom til nummer 4 i skriveferdigheter. Nå kan Snøhvit skrive ditt. Hun kan også skrive e-poster med kjærlighetstema til andre simmer. Den er grei. Hun går og leker med den nå. Det er grei. Hun begynner egentlig å bli litt trøtt. Ja. Du kan få lov til å skrive for det boka seg, og så prøver vi å pushe litt til. Kom til nummer 6 i kreativitet. Brille kan tegne et nytt bilde på aktivitetsbord og forbedre humørelementer av å leke med leker. Å, herregud, jeg føler at denne fluene sitter på meg. Det er så ekkelt. Der er vi ferdig med boka, så du kan egentlig bare gønne på med en liten historie til. Kan vi skrive en novelle, og den kan vi da kalle en sim ved navn Lizard. Lizard Sim er jo også en annen YouTuber du bør sjekke ut. Hun også finner du på den der vennelista mi, på fremsida mi. Sånn er det med den saken. Mamma, ja. Vi begynner å bli litt trøtte her nå. Vi har spilt nå i 2 timer, så nå kan vi gå og legge oss egentlig. Kan du gå og legge deg? Og du trenger å legge deg. Du lærer fort, Brille. Sånn skal det være. Ja, han gjør faktisk det. Kan du droppe det der? Du ligger og sover. Det er fint. Du kan gå og legge deg. Og han ligger og sover. Du skal ikke gå og vekke han. Men han har fått seg mareritt, så han vil ikke legge seg enda. Men han kan da gå og leke med de her mens. Ta en lur, du kan gå og legge deg ordentlig. Sinnataggen, hva skjer? Kan du gå og legge deg? Ikke gjør det der. Du kan gå og gi ut selv Snøhvit og de 7 rovdyrene, sånn at vi begynner å tjene penger. Og så kan vi gi ut Sagaen om Blubberbøy. Der har vi gitt ut den. Ga hun ut begge to nå, eller bare en? Nei, bare en ene. Sånn, og så går vi og legger oss. Og du er... Bobby Tuck, finest quips drift. Sitter og snakker. Hvor lenge? Han har ikke det marerittsgreiene lenger nå, så da kan vi gå og legge oss. Og da tar jeg klipper til i morgen. Jeg våkna hele bunchen av mareritt. Det var jo helt fantastisk. Det var ganske synkront. Altså det kom sånn der zombie. Og så alle bare våkner alle opp. Og så bare Jeg skjønte først og fremst ikke hva som skjedde. Men kan du... Fordi jeg har lest så mange som... Kan du prøve å snakke med monstrum i senga? Åh, det er creepy lyd, altså. Snakk med monstrum i senga. Dødsskrek og lyd! Nipa! Det er så creepy lyd! Snakk med monstre!
Gud, jeg prøver liksom å... Hva skjer bak her? Jeg får det fra begge sine høytjålere. Ja, men kan vi gjøre noe her, eller? Å, herregud, det var ikke lyd. Søvner har blitt venn med monsteren i sengen. Hun gleder seg til å bli bedre kjent. Way to go, Søvne! Woohoo! Men nå får hun kanskje ikke... Hallo, min venn! Av å se monsteren i sengen. Søvne er skikkelig glad for å høre fra vennen sin. Monsteren i sengen! Men nå får jeg ikke lov til å snakke mer med han. Kan du gå på do, da? Kan du gå på do, da? Kan du pille deg ut derifra? Kan du gå på det andre rommet her og dusje der? Gå hit, og så gå hit. Og så trenger vi å åpne den. Og... ta en porsjon. Vi tar ut de her, for de der er litt ekle. Hun trenger egentlig å dusje etterpå. Åh, herregud, nå er det mye som ryker her. Han kan gå og spise etterpå. Gå og spise den. Du... må på to. Kan ting skje her? Kan ting skje her? Der ja. Kan du gå på den første frem, så kanskje lyste fjerner seg etter hvert. Da må jeg ikke skikkelig på do. Å herregud, lyste! Kan du flytte deg? Herregud, han er så irriterende nå. Jeg tar og flytter den over dit. Ok, hallo. Brille er trøtt, så du kan gå og legge deg nå. Sinnetagen må skikkelig på do. Kan du slutte å dusje? Kan du komme deg på do? Ja, men vet du hva? Jeg tar og avslutter her, og så tar jeg og bare får lagt alle sammen en til. Og så ses vi igjen senere. Ha det bra!